Takk, president. Jeg tror, president, det kunne vært oppklarende både for kommunene, oss her i denne sal, og for energibransjen generelt, om Senterpartiet kunne oppklare et par moment som kan virke noe forvirrende i innstillingen som ligger føre. Komiteens medlemmer fra Arbeiderpartiet og Senterpartiet mener at unntak fra plan- og bygningsloven må videreføres for store linjestrek og vannkraftanlegg, slik at det er kun vindkraftanlegg som blir tatt inn i plan- og bygningsloven. Og det står inne i et sånt fremlegg til vedtak. Samtidig så står det inne i et annet fremlegg der de ber regjeringen komme tilbake til Stortinget, og der de vil ha konsesjonspliktige energianlegg som ikke lenger skal være unntatt fra reguleringsplikten. Dette innbefatter også vannkraft og linjenett. Og president, kraftledninger er en vital del av det norske kraftsystemet og helt avgjørende for forsyningssikkerhet. Det berører mange kommuner og går over flere kommuner, og det samme gjelder også for vannkraft. Og sånn sett så kan det være krevende at dette blir da tatt inn i planbygningsloven og skal vurderes av den enkelte kommune. Og det er store anlegg. Dersom et sånt vedtak skulle gått igjennom, så vil det føre til at store deler av distrikts-Norge, som venter på å få på plass overføringskapasitet, vil miste potensielle mulige industriarbeidsplasser, fordi en ikke får ført fram nødvendig infrastruktur så effektivt som en gjør i dag. Jeg tror, president, det kunne vært hensiktsmessig med en oppklaring fra Senterpartiet her. Takk.